Verdig ramme for Egil Olsen I comeback I Düsseldorf. 10 minutter tysk press før Mario Gomez får sjansen. Så her. Her det nesten 1-0. Snorrett disiplin I bakre ledd og kontringer med fart og vilje. Det lukter Drillos lang vei. Tyskerne får med Torstein Helstad og hanskes med. Da det bare å kjøre Helstad. Full fart på gollen! Åh, det bra! Og her ser vi Drillo-fotball, og vi ser hva en hurtig spiss kan utrette på egen hånd. Troen tilbake I nye Drillos, og da kan mye skje. Daniel Bråten vet I hvert fall akkurat hva han skal gjøre fremover på banen. Se den! Lurer bort Mertesaker! Åh, den her! Vakker tunnel, klar felling, ingen reaksjon fra dommeren. Uten Jon Carew og Jon Arne Riise, men med en gammel resept som holder vann. En kjempemulighet! Torsten Helstad! Pipekonserten følger Michael Ballack inn I garderoben etter en solid norsk førsteomgang. Bråten og Norge fortsetter uten respekt. Vi har folk inne foran! Og det langt hår fra innbytter og debutant Beck som hindrer norsk scoring. Norge fremstår som et helt annet lag. Ikke minst der poengene gang på gang spolert, står det nå en ny matchvinner. Heldig der, ballen datter ned I returområdet! Åh, kjemperedning! Rune Almenning-Arstein stopper tyskernes beste forsøk. Troen på å unngå tap skifter med viljen til å vinne, og sjefen har prentet inn at alt mulig. Tilbake til Morten Gans Pedersen. Da! Da! Vi har skåret I Düsseldorf! Det norske laget tar ledelsen! Christian Grinden! Åh, det jo helt fantastisk! Tyskland I ferd med å falle helt sammen. De får aldri fred fra stadig mer aggressive norske angrep. Kan du skyte Morten Gans Pedersen? Du gjør det! Og det en bra avslutning fra Jonas Heisten. Men René Adler nede til snart. Selvtillit og fart gir et Norge som sjokkerer Tyskland. Så Kjell Bredar igjen, denne gang foran ballen. Så må du dra av back. Og så kommer den! Åh, ny syser fra Per Siljan Kjell Bred. Dette nye takter for fotball-Norge. Spillerne sprudler og tyskerne raser. Norge vinner 1-0 I Düsseldorf. Drillo hadde rett. Det gikk faktisk an.